Hallo Ruken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Robin spiller Minecraft igjen. I forrige episode så startet jeg så smått med å skaffe meg noen dyr, og nå har det faktisk begynt å regne, og sola er på vei opp. Men når det regner så betyr det at zombiene fortsatt er ute. Jeg vil se å bli kvitt dem. Oi. Sånn, bekk med det. Oi. Skal vi se. Jeg har ganske mye her, så jeg må bli kvitt noen ting da. Ja, nå vet jeg hva jeg skal finne på. Riktig. Skal vi se, det jeg tenkte jeg skal gjøre i dag, det er å bygge sånne rutsjebane. Skal vi se. Sånn. Så skal den ned her. Så nå skal jeg faktisk være en ingeniør her i dag. Ja, dette er bare en vanlig rutsjebane. Den skal føre meg helt ned til... Ja, ikke helt ned da, men ja. Skal vi se, jeg er på tide å fôre dyra mine. Vi starter med kuene. Sånn, da blir det med kuer. Og så er det hønene sin tur. Ja, det er bare de her, ja. Jeg må se om jeg finner flere føder. Men bare de to. Ja. Jeg får bare vente. Jeg får bare finne en annen... Skal vi se. Jeg bare finner en annen kylling. Skal vi se. Hei, kylling! Hei! Oi, et egg. Den tar jeg med. Kom da. Kom igjen. Sånn, ja. Kom hit. Sånn, ja. Det er flink, det. Det er flink kylling. Flink hønne, skal jeg se. Kom hit, da. Inn, mine. Nei. Kom igjen. Så, der. Sånn. Da blir det en ny kylling her. Der, ja. Skal vi se. Jeg har fått en ny egg. Skal vi se. Blir det noen kylling da? Nei. Ok. Den er grei. Nå er jeg faktisk tom for dette her. Altså, helt ærlig, så synes jeg at det er ganske kulete. Ja, det er best å bli kuttet. Så jeg kan vel bruke for å se det. Jeg kan jo bare bygge en trapp da, opp. Bygge en trapp, da. For da blir det mye enklere. Og det kan jeg gjøre i dag. Bruke den til stedet. Skal vi se. Hvis jeg lager noen grusveier nedover her, sånn. Da vil det være mye enklere, da. Skal vi se. Jeg har masse grus her. Og så skal vi se. Jeg har
Jeg har noen fakler her. Skal vi se. Også en spade. Skal vi se. Ja, det er sånn tydelig stien der, for jeg kan se hvor jeg skal gå. Og så sette opp noen fakler underveis, da. Skal vi se. Jeg har noe... Ja, cobblestone stairs, den kan jeg faktisk bruke. Da vil jeg lage flere stairs. Ganske mye her, altså. Herregud. Skal vi se. Skal vi se. Nå leverer jeg litt her, sånn at det blir mye enklere. Ja, jeg må finne med flere ting, med ting. Skal vi se, jeg må ha flere cobblestone. Ja, det regner mye, men jeg har ikke lyst til å toggle downfall. Det er ikke aktuelt, det er juks det. Det er jukskode for å få til å slutte å... Det er en slags jukskode for å slutte med å regne. Åh, yes, her da har vi iron, ja. Ja, de tar jeg med. Og med kull. Det er noe massevis av kull. Ja, det burde nok være nok det. Skal vi se. Ja, den burde være bra nok. Skal vi se, vi kan lage... Ja, da er fiskene ferdig. Så skal vi lage mer iron ingot. Jeg har en til her. Sånn. Og så kanskje burde bygge en... ja. Skal vi se. Jeg må bygge en slags kiste, da. For å ha den i det andre huset. Hva er det for noe? Åh, jeg har skjøpt. Åh ja, dette er noe helt nytt. Jeg har gravd vekk barken, ja. Ja. Det er jo det samme uansett. Skal vi se, jeg må bare finne... Der skisser jeg. Sånn. Og sånn. Da er den ferdig. Den kan bare legge i kista her.
Skal vi se. Det er litt skjult at det regner nå da, for at nå ser det ut som sola begynner å gå ned da, så vi får bare fortsette å jobbe. Skal vi se. Det er sånn. Ja. Sånn, ja. Ja, skal vi se. Vi får bare sette på noen fakler her, da. Sånn. Da er det mye enklere å gå opp her, da. Skal vi se. Da tror jeg at jeg er ferdig med her nå. Så, skal vi se. Jeg legger fra meg her. Og her. Skal vi se. Så jeg bare tar med noen av de tingene og så opp til det er utrolig mye her jeg har nå. Sånn, ja. Men jeg kastet en egg, ja, men heldigvis så er det ikke noe kylling i den da. Skal vi se, la oss høste inn saker og ting her. Oi. Oi. Oi, jeg må spise! Ah, herregud! Ah, jeg må spise mer! Bare spise banepotet, ja. Der. Sånn. Jeg glemte hoen. Skal vi se. Jeg har ikke noe ho med meg. Jeg må hente den. Ah, yes, så sluttet det der inne. Fantastisk. Nice, skal vi se. Så, der. Skal vi se. Da fikk jeg høste det jeg skal da, så da kan vi bare stikke innom det andre bygget. Har vi. Her er vi sau. En annen type ull. Sånn, ja. Da skal vi se. Oi. Skal vi se. Skal vi se. Sånn.
Vi se. Der. Jeg må bare titte litt her. Skal vi se. Jeg må google på hvordan jeg får det til, da. Enchant, skal vi se. Enchantmenting table, skal vi se. Åja, ok. Vi må lage, ja. Ok, vi må ha massevis av ting her. På lag... Åh, jeg kan høre en Enderman! Jeg kan høre en Enderman! Jeg kan høre en Enderman! Skal vi se. Hei! Du! Kom hit! Kom igjen. Åh, det er ikke en creeper! Ok, det... Kom igjen. Nei. Kom hit. Nei! Kom hit. Nei. Åh, hvor er du nå? Der. Nei, du, kom hit. Nei. Åh, kom hit da! Åh, yes, jeg tok den. Ok. Ja, den legger jeg her, og så gunpowder og coal kan jeg bli liggende her. Så det jeg må skaffe meg nå, det er lær for å lage enchantment table. Men det kommer til å ta utrolig lang tid da, med tanke på de kuene som jeg har nå. Så kommer det til å ta utrolig lang tid å bli voksne. Så det her blir litt tøft altså. Men vi bare tar den tiden jeg trenger, og så... Jeg tenkte det er greit at jeg bare forbereder meg til en tur til The Nether i neste episode. Så ja, jeg tenkte jeg kunne starte der, ja. Skal vi se. Jeg har nok av ting her. Ullet trenger jeg ikke akkurat da. Altså, ja, jeg kan lage mer mat. Skal vi se. Jeg må ha flere med stein i tilfelle. Det jeg tenkte jeg skal gjøre i neste episode, det er å reise ned til Nether. Og så ser vi om vi kan finne Nether Portal, Nether Fortress. Og det som er veldig viktig, det er å være forberedt. Ja, det burde jeg kalle... Nei, litt til. Ah, yes! Her er vi kull! Det er massevis av kull! Det er så bra! Herregud, jeg finner så mye kull her! Det gjør sånn at jeg får XP og andre ting.
Ja, masse mye kul. Og med det så avslutter vi denne episoden her for i dag. Tusen takk for at du så på. Trykk gjerne like på videoen og abonner hvis du er ny. Og er en annen demand. Hallo! Hei! Hei! Kom hit! Kom hit! Kom igjen! Kom igjen! Nei. Åh, kan jeg få ta deg snart da? Kom hit da, please! Nei. Ender Pearl! Ha det med, folkens!